Etter flere år med underskudd ble fabrikken vi skal utforske i dag slått konkurs på slutten av 2000-tallet. I det fabrikken ble slått konkurs ble det sagt at maskinene på fabrikken ble stengt om kun få timer. Det som en gang var arbeidsplassen for 1200 ansatte er nå sikkert det nærmeste vi kommer til en spøkelsesby her i Norge. Nå tar jeg en tur for å se hva som er igjen. Alright, da er vi her. Vi skal utforske en flatt fabrikk. Den er gigantisk. Masse ting igjen her. Så dette her er jo et gigantisk område. Altså, man føler jo nesten som man er liksom litt i en annen verden. Alt du ser her, det er jo fabrikkområdet, og det er dritkult. Ja, det er dritkult. Jeg tror jeg trygt kan si at mye kan forandre seg på 100 år. Teknologi utvikler seg, og trender de kommer og går. Men hva om du klarer å holde deg i over 125 år? Det er klart fabrikken vi skal utforske i dag. Men nå er alt slutt. Adgang forbudt. Give me five. Vi har nøkkel, så telt ikke for oss. Nei, dette her er det kuleste på hele fabrikken. Her går det ganske langt ned. Så ikke så veldig lyst til å falle ned her. Her står det også asbest. Nice. Det var først med industrialiseringen av papirproduksjonen på 1800-tallet at papir ble et produkt som nådde massene, og revolusjonerte måten vi kommuniserte på. Det der var sykt kult. Og i dag skal vi ta et dypdykk inn i den norske papirindustrien. Så her var det frakting av et eller annet videre bortover, eller? Jeg er ikke helt sikker på hva. Nå går turen videre til et av de større fabrikkbyggene. Saltkar? Ja da. Det er jo ganske så stort der. Og dette her har jo tidligere vært en papirfabrikk, så jeg er litt sånn usikker på hvordan disse maskiner har virket, men hvis dere vet, skriv i kommentarfeltet! Det første som møtte oss når vi kom trappen var et gigantisk maskinrom, hvor det virket ut som de hadde gjort det de sa de skulle. Og skru av maskinene for så å aldri komme tilbake. Det er så høye, og det er flere etasjer der, så jeg lurer på hvordan de brukte det i en vanlig arbeidsdag. Jeg har ikke peiling på sånne type maskiner, så rassebil. Det kan se ut som ikke var det eneste som var på fabrikken. Det er tydeligvis fortsatt en aktiv del som er igjen. Jeg har gravemaskinen oppå der, ja. Er du helt på toppen? Jeg fant ut i etterkant at dette er gigantiske kjeler. Det er kun når du går opp denne trappen at du kan se hvor store disse maskinene virker her. Ok, nå på vei opp til toppen av hva disse maskinene her er. Så får vi se hva for noe spennende vi finner oppe på toppen der. Jeg er ikke sikker. Ja, da er vi ganske så høyt oppe, ass. Denne papirfabrikken ble etablert tilbake i 1886, og spilte en avgjørende rolle i å forme samfunnet gjennom mesteparten av 1900-tallet. Jeg vet ikke hvor jeg skal starte eller stoppe på der. Her er det videre et eller annet maskineri etter slag. Tårnvann er det her. Det er en stor tank i hvert fall. Vi dytter her, så ser man resten av fabrikken i hvert fall. Det er jo sykt mye mer å utforske. Jeg ser det så her hadde de sånn i målte i forhold til hvor mye luft og damp. Typisk sånn 60-50-tals målere. Papiret som ble produsert her ble brukt både innlands og eksportert over havnen. Noe som vi kan se tydelig tegn på i dokumenten vi fant. Her er det masse papirer som ligger igjen. Her ligger det en skiftsrapport fra Lutskjelle. Det var da i 2004. Er det derfra? Det er en mottagelsesrapport. Ja, ja, her er det sånne gamle garderobeskap. Her kommer man da til enda en tank som man ser på toppen her. Her er det enda mer mattevann. Vi er ikke engang halvveis i utforskningen. Men snart kommer vi over noe av det kuleste i fabrikken. Oppbevaring inn her. Her ligger jo en masse ting. Luken må ikke åpnes før tanken er helt tom. Det er greit å vite, men jeg tror den er tom nå. Hvis ikke så hadde det vært litt dumt. Med hvor stor fabrikken er, var vi helt sikre på at vi kom til å snuble over et kontrollrom. Men vi var ikke helt sikre på hvor det var. Etter litt leting, så fant vi det. Oi! Hei! Der fant jeg det.
gud. Holy shit. Jeg var litt mer ødelagt da. Der ja, full party. Sjekk telefonen de reklamerer på. De gamle telefonene der, ja. Kun 1 krone, wow. Og så 3G. Ja, nå som vi har 5G, så er det litt utdatert. Ja, skal vi ta turen videre. Nå tar vi turen over elven for å utforske den største delen av fabrikken. Det er som sagt, det bare fortsetter og fortsetter. Vi har ikke sett halvparten av fabrikken enda, så jeg er spent. Høyspenn er livsfarlig. Hvis den passer da. Den passer da. Ja, den passer. Tenk om det er larm der enda. What? Oi. Det går ikke inn her. Nei. Her er det ikke noe tak over, nei. Jeg håper du liker videoen så langt. Skriv i kommentarfeltet hva du vil jeg skal utforske i neste video. Enda flere hyller til oppbevaring et eller annet. Utrolig mye armeringsjære som stikker ut her nå. Ta den helt ned i jakka. Jeg tror jeg tar den på her. Keep up the good grip, bro. Yes. Vi befinner oss nå i den største delen av fabrikken. Og vi fant ut at det var utrolig lett å gå seg vill. Hvor mange etasjer er det? Det går jo oppover enda mer. 3-4 etasjer til opp her. Det er nok ikke noe du vil bade opp i, tror jeg. Lukk døren. Ja, ikke sant? Vi er jo der. Her er det kontor. Her er en gammel datamaskin. Her. Det er som om man har fått syre på seg. Ja, og det er på øynene. For å spyle øynene, tror jeg. Hva? Jeg må se jo det der. Ja. Desto lenger vi gikk inn i fabrikken, ble ting mer og mer fallferdig. Her vil du ikke tråkke feil. Oh, wow. Oi, oi. Det er høyt ned, ja. Jeg har lagt ned, ja. Oh my god. Ja, det har lagt ned, ja. En av de kuleste tingene jeg vet når jeg utforsker, er å finne tegninger på ting. Og i et av de hemmelige rommene fant vi tegningene på en av maskinene. Shit, det er tegning på hele... Det er ganske kult faktisk. Det var mange faktorer som var avgjørende på hvor du bygger en papirfabrikk. I Norge spilte store skogsforeninger en avgjørende rolle som pådriver og eier av papirfabrikkene. Den norske papirindustrien har flere historiske produksjonsanlegg nær utløp av elver. Lokaliseringen av disse fabrikkene ble bestemt av behovet for tømmerfløting og effektiv utslipp av råvarer. Det er der vi på en måte var da. Etter 4 timer med utforskning var det på tide med en liten pause. Når vi fortsatte, var det begynt å bli mørkt. Det lyrehuset er skikkelig søtt da. Det er sånn plassert sånn akkurat perfekt det her. Wow. Det var veldig susig det. Med kun et par minutter med dagslys igjen var målet å se så mye vi kunne før det ble helt mørkt. Jeg stiger der. Men så døde kameraet til Aron. Main kamera i kompetent. Med et dødt kamera og kun én strek igjen på batteriet på lyset, måtte vi virkelig få opp tempo. Er det rimpose? Ja. Ja, nå har jeg vært her på handlet på Rimi, sånn 2003. Enda et kontrollrom. Sjekk det. Se de gamle skjermene. Ja, de gamle skjermene. Det er fett da. Herregud. Se på alt det her. Etter en stund bestemte vi oss for å forlate fabrikken. Men ikke før vi fikk sett enda mer kult på veien ut. What? Går du videre? Ok, jeg går tilbake. Jeg håper du likte denne episoden. Hvis du gjorde det, ikke glem å klikke på liker, abonner hvis du er ny, og klipp på videoen på siden for å se enda mer av det her. Så ses vi neste gang. Ha det bra.